på Arendal, er nå I Elverum. Det samme da med Vidovic, som var I Elverum, nå I ØIF Arendal. Det mange har vært her, Elverum nok en gang. ØIF Arendal håper da kommer de til igjen. Der går ligger nede ved rota. Så handler det om å komme seg tilbake. Ser at de har tripper igjennom, og så blir det for mye. Vidovic med inn til Gjerdal. Lekker avslutning. Klarte jo å vinne hjemme. Klarte å spille uavgjort her I februar I serien. Hva nå? Avan der. Skaffer Elverum med en straffe. Setter den første. Av sine 164 mål I serien så kommer jo 69 fra som presentert seg på linja. Kommer igjen. Der kom Nergård med tå. Han var vel inne I feltet der også Gjerdal, så han hadde ikke fått godkjent den der. Fint spilt da av noe det også. Og Blomgren herjer rundt med fast installasjon eller løsbart, spiller ingen rolle. Så det mulig for kvinner og yngre også. Mario Matic. Satt opp av... Blomgren flyr. Slipper det ned til Ava, skaffet straffe, bommet, og så kommer treffpunktet. Helt rikmatisk nå. Ja, det fantastisk fint. ØIF Arendal forsvarer seg. Kommer Vidovic inn. Ja, Arendal kommer med en spiller mer da. Ja. Med Heldal igjen. Ava rykker etter, der kommer innspillet. Der han langt inne I feltet, Birk Innsenseth. De flinke til å bruke linjespillere, de bruker styrken. Så her kommer det to minutter også. Det gjør det. Og så var det stolpe ut på den andre forsvarsjobben, svensken. Larsson prøver seg, det rett I forsvars. Har vi sett opp det på en ordentlig måte, kommet en avslutning fra 6 meter. Sindre Heldal. Eget bra overtalsspill av Elverum. Der det riktig. Har fullt lag. Jurisic tilbake I målet. Så kommer Larsson. Men den går utenfor. Så Grøndal I ankomsten. Godt I duellspillet. Men den karen der. Det en flyver av en ball. Den bare fløy inn I målet. Ja, først og fremst lykkes best I forsvar. Tobias. Bra sett av Vidovic. Og denne. Det ikke slik at målvaktene har stengt dette her. De har to redninger hver. Der treffer Grøndal med det første spillemålet. Etter tre bom på Elverum I serien. Elverum og Kolstad lager det foran på tabellen. ØIF Arendal. Sindre Heldal får snappet opp den. Der det stolpe ut. Så det igjen han fortsatt til den franskutte posisjonen I forsvar. Ja, han får dyttet den videre, Larsson, til Gautasson. Kasper Thorsen Lien på motsatt kant. Sier da til kantkollega Heldal. To treff på tre nå. Bort mot dommeren I Gjerdalen også. Matic holder igjen litt. Det første bommen. Tar mye høyde tidlig Vidovic, og så han flink til å falle med Tobias Grøndal. Skudde. Ja, nok en I. Vi ser hvilke mottrekk Elverum har. Det blir straffe. Saradia inn I feltet. To minutter også. Lurte Nergård på den. Etter tre. Nydelig blokk, så Jurisic. Jurisic med to redninger, syv skudd og truffet mellom stengene. Sier alt om forsvarsspillet. Så får han prøve seg da. Erstatter til Sander Løvli Simonsen, som sliter med et kne. Spillet. Ja, utfordrer en mot en nå. Der treffer Grøndal. Ja, leser den strålende. Ja, så...
Han var feil med å miste. Og Larsson igjen. 9-1 for Heldal. Ja, det jo da 7-6-billets forbannelse. Har sett dette her. Vidovic. Ja, får den inn til Aksel Strupstad, en av de to linjespillerne. Lukas legger inn. Ja, Jurisic. Kanonredning. Og så kommer det 2 minutter på Grøndal. Opp med gule linja. Kun 5 i forsvar. Traff fint på første. Blir angrepsfeil på ungarsk Peter Lukács. Der Gautason. Ja. Over til Thorsen Lien. Juris. Spiller Josipinovic, der finner han Gjerdalen. Ja, det strål. Gjerdal tar tak i disse situasjonene og får. Og Elbrøm da fosser i angrep etter baklengs. Målet. Stopp igjen tremåls Elsie. Vidovic igjen. Straffet i Gjerdal. Vekter passningene sine. Det var mange der. Han har jo ikke truffet i det etablerte toppskårer Mathias Larsen. 6-spillet, en drøy minutt igjen omgangen. Mot et lag da, som Elverum har hatt godt tak for de siste sesongene. Og så vinner Peter Lukács den duellen. Og så det ØIF Arendal som ryker på en 2 minutter. Vidovic gir opp. Vi har det duellen der, tenker jeg. Larsson mot... Ja, det ellers tar han skuddet selv. Fantastisk! Det har vært god Josipinovic etter at han går også. Det er en angrepsfeil, Blomgren. Samme tid. Bare en ny dag. Nye muligheter. Vidovic, og så Gautason. Stoppes av startoppstillingen da. Fra første i denne andre omgangen. Og Grøndal, rett i klypene på Matic. Skjønner han klarer ikke å holde følge. Og så det Arendal da, i undertall som utnytter en feil fra Elverum. Det som spiller fint, Mario Ball. Samling. Tidligere i vår. Sønt nå. Ja, ikke hatt en god dag mot den minusperioden med 1 i pluss. Og så Matic i ferd med å hive vekk den. Birke Inselseth. Lest av Sindre Heldal. Hånd om, kun skåret på 2-7 meter. Matic har benyttet mulighet til å skåre på 4. Heldal også vært sterk, det også hans fjerde. Nytt undertall for... Da blir det passning for mye fra Jostre. Nydelig ball, de to av landslagsspillerne. Dittet ut til Gauta. Og nå i Jurisic. Utfordrer igjen. Han tenkte å ta tak i dette her nå, Grøndal. Nå bommer til en del innleggs. Sånn han går av Vidovic på. Prøver playmaker-kollega. Fortsetter å prikkskyt. Ja, det er godt forsvarsspill av Mario Matic. Grøndal misser. Arendal tar vare på ballen. Og så slurver de. Ball i hatt. Seradia får en mulighet. Framfor at Arendal øker, så reduserer Elverum. Men en sterk avslutning og bronse. Da har vi Evensen. Redningen til Bakken Øyen, og så det Grøndal. 1-2. Men. Ja, litt vel fikst. Inviterer Elverum inn her. Søndag da. Der kom skåringen. Hjemmelaget helt oppe i ryggen på Arendal. Får en ny mulighet etter å få til første skåring i sted. Er det Blomgren i stedet motsatt? Fine finter. Sterke gjennombruddet.
Så er han jo helt oppe i Christian Jurisic. Det vil for Svendsen å bytte et lag. Åh, den er trang inn til Gjerdal. Treffer ikke nå, målet er åpent. Men... Oi, sånn! Kom nesten ned med snø på. Kan du spille en passning eller to? Der får Gjerdal noe å jobbe med. Det er nesten igjen på at Awad er der. Blir rom til Sønden nå, utnytter de. To skåringer da de siste minuttene. For det sine hjemmelaget, akkurat i den fasen her. Se på Evensen igjen da. Nei, ikke å forsvare seg. Litt satsing der. Ja. Der var Helda. Kommet over fra venstre kant. Og Vidović rett i klippene på Saradia. Målet er åpent. Saradia som er flink til å lese. Lange armer. Kaster seg etter den. Ja. Er det ikke Larssons kveld? Lundgren. Det ble for mye. For vilt. Gjerdal. Samspill med Gautason. Og så er Arndt. Skudd igjen. Ja, fin blokk av forsvaret. Hjelper Jurisic til redning. Også tre straffer. Grønna har fire skåringer. Og så kommer Vidović. Nå kommer Hubert Larsen alt for sent. Nok en gang i mål, om ikke alt annet har... To linjespillere. Og så gjøres det feil. Awad prøver å rette opp igjen, og så Champions League-plassen ligger. Mathias Larsson kommer aldri fram med den passningen. Men... Gjemler alt for mye på det. Ja, med målvakt ute. Dristig. Gratis for Thorsten Lien. Måtte løpe litt av. Mirovic. Forsvar. Grøndal. Og utenfor. Dårlig. Dansk Liga og GOG kommer til sesong. Matic. Finner Strupstad. Finner mål. Han har gått tilbake. Skal sette sperre og prøve å finne Gjerdal. Skal Sønden og god. Ja. Våknet til liv i denne andre omgangen, Magnus Sønden. For å ha slått tilbake. Da blir det kamp tre om plass i Rema 1000-ligaen kommer i sesong. Mellom Sandefjord. Fint spill. Holder det gående. Sønden får en liten luke. Ny utligning. Arndal jakter ny ledelse. Matic. Den. God pauseprat og lang gås da. Vender opp og rundt Inselseth og skårer. Hva er det? Her blir minst bred selvfølgelig av ledelsen. Selv om Arndal kan rette timeouten, ja det blir. Vidović, rett på Lukács. Får den ut til Thorsten Lien. Av ordinær tid i hvert fall. Larsson. Skaffer seg en straffe. Spørsmålet om å ta. Asova, ei! Den er over! Det er så nær redning du kan få til uten at det er redning. Han har det nesten der, så spretter han videre. Og så mener... Det er klart, Erlemålvakten nærmer seg, og så da Thorsten Lien. Helt annen vinkel denne gangen enn i sted. Leter og leter. Larsson. Der kom det første spillemålet til toppskåreren. Etter mange bom. Ja, på uavgjort når det... Kommer armen. Ja, kommer den passningen fra Grøndal til Thorsten Lien nå. Det har vært strålet tidligere i kampen, og det var meget bra levert. Den ekstra hjelpa. Vidović da. Inn til Gjerdal, skaffer Arndal en straffe. Det er en praktfullt innspill. Ledermåling, ledermål og overtalsperiode. Eller... Han. Det spiller der da, inn til Awad. Straffe, Larsson totalt i kampen. Et
Første fra 7 meter, og den flyr inn. Den med 6 straffer, og den andre med 6 spillemål. Gjerdal. Ny straffe der også. Avad som går i kroppen på Gjerdal. Redde. Nei da, det er suver. 17 og ut. De er så på håret. Og så går den ut til Heldal i stedet. Løper ut og prøver å snappe bomme, og da blir det luke for Heldal. Kommer Larsson utfordrer, slipper til Gjerdal. Denne gangen får han 3 i ryggen. Går godt defensivt nå. De går seg bort. De går seg bort igjen. En av utvisningen. Ja, så kommer Grøndal. Serverer Avan. Jages mot midten. Før de kan angripe. Matic kommer. Slipper til Larsson. Og så er Larsson der. Med sitt andre spillemål. Ja, fantastisk kombinasjon. Elverum kjører 7 mot 6. Nå må tørre da. Lukas inn mot Langås. Straffe. Birk Jensen sett langt inn i feltet. Ingen tvil om den. Jurisdisje hører det klaskere nevne på han. Men sånn på motsatt side så går den i mål. Har vi to. Og så roter de bort den ballen. Ble for feige. Har Elverum nok tid. Grøndal ser på tavla, så fyker den av gårde. Og Jurisic ligger alle muligheter, men det ender altså 29-29 etter full tid. ØIF Arendal kunne avgjort, kaster bort ballen, men hindrer Elverum i å få en god nok avslutning. 29-29. Vi er straks tilbake fra terningen arena.